utlandsk presse. Hva? Det hadde jeg ikke forventet. Jeg er selvfølgelig ikke noe imot av intervjuer. Livet mitt er en åpen bok. Slik det så ut, hadde ikke Treadwell skilpadde den tredje behov for å bli renvasket. Men det var vanskelig å tro at dette var en fyr som kunne slå en hare maraton etter maraton. Dere har nok hørt at haren har baksnakket meg, men den enkle sannheten er at hans glansdager er over. Han er ingen reell trussel mot en ekte atlet som meg. Så hvis dere vil unnskylde meg, så må jeg gjøre treningsrutinen min. En. To. Dette kom de ingen vei med. Så langt hadde de lagt alle eggene i en kurv, men nå løp tiden fra dem. Det var mange mistenkelige figurer som ville at Tom og Jerry skulle ligge unna denne saken. Hør her, dere to klovner bør la den skilpadda være. Hører dere? Jeg og veldig mange andre har satt et lass med penger på ham i morgen. Hvis dere vet hva som er best for dere, så holder dere snuttet deres unna det skilpadda driver med. Skjønner? Vokt dere for krystalltegnene. Ulykke vil hjemsøke den som tukler med resultatet av løpet i morgen. Jeg mener dere, jeg har veddet en drøss med penger. Jeg kan ikke lyve. Dere får store problemer hvis dere blander dere inn i feiden mellom skilpadden og haren. Ikke overbevist? Hva med et signert bilde av John Hancock? Dere vil angre! Det begynte å se ut som om de hadde gravd en grøft de ikke kom seg opp av. Men ikke nå holder en god detektiv nede lenge. Vent litt! Tror dere ikke på fotografier? Neste gang skal jeg filme det med dette hjelmkameraet, og selv dere tror på meg! Alle må det! Endelig får jeg bevist at jeg ikke er gæren! Der er den gærne bikkja! Ta den! Boy, må være full. Rent bortsett fra solskinnet, så løps dagen ut til å bli en dyster affær. Da er løpet i gang! Efter dem, min herre! Nei, kjære deg. Du først. Vær så snill, min herre venn. Jeg insister! Våre modige helter overvåket det hele fra den mest idiotsikre forkledningen sin. For å håpe den også er vanntett. Skilpadden. Nå skal vi se hva slags sjovelt spill han har lagt opp til. Ja vel, du kan rutinen. Du tar min plass helt bort til Vårgaten, mens jeg flyr i forveien og hopper inn igjen, et kvartal fra mållinjen. Ja, jeg vet det. Bare husk at vi deler premien sånn som vi pleier.